kanskje at apa ikke hører denne sangen så veldig godt helt enda, men hvis vi alle sammen er med og prøver å rope på apa. Så skal vi bare gå igjennom noen små steg som vi har i vår... Det er lov å være med og danse selv om vi er fullt 15-16 år. Og oppover. Og alle som er under det må i alle fall være med og danse. Da er det oppgjør å drikke på rumpa. Og rakke med rakke fot her. Thank you.